I oppgave 6.5.3 så har vi oppgitt at A4 minus A2 er lik 24, og at A5 minus A1 er lik 80, og at vi har en geometrisk følge. Legg merke til at vi kjenner hverken A1, kall den for A, og K. Så vi har to ukjente her. Men siden vi har en geometrisk følge, så kan vi skrive opp følgen ganske eksplisitt. Vi har A1 da, A2, A3, A4, A5, A6, A7 og så videre. Vi har nå kalt A1 for A, og da vet vi at neste led er K ganger A, og så er det K i annen A, K i tredje A, K i fjerde A, K i femte A, K i sjette A, og så videre. Det er den informen vi vet, siden vi har fått oppgitt at følgen er geometrisk. Ok, kall nå, vi har to ligninger her som kan bestemme de to ukjente A og K. Kall denne ligningen her for 1, og den for 2. Og her ser du at her er A1 allerede oppgitt, så den starter med ligning 1. Hva kan jeg finne? Så jeg har A i femte minus A1 er lik 80. Sett inn for A1, det er A, og sett inn for A5 er K i fjerde minus gange A, og det skal være minus her. Det skal da bli 80. Da har jeg skrevet om ligninger slik at ved hjelp av de to ukjente parametrene A og K. Her kan jeg trekke A utenfor parentesen, så det blir K i fjerde minus 1 gange A. Det er da lik 80. Så kan jeg dele på K i fjerde minus 1, da får jeg at A er lik 80 dele på K i fjerde minus 1. Så det var da første info. Og her er da skrevet A som en funksjon av K. Nummer 2, så har vi den ligningen her. Det er da A i fjerde minus A i annen skal da bli lik 24. Sett inn for A i annen, det er KA. Sett inn for A i fjerde, det er K i tredje gange A. Og så skal det være minus. Og dette er da lik 24. Så da brukte jeg den og den. Og det er differensen av de to skal være 24. Her ser vi at vi kan trekke ut. Da får vi K i annen minus 1 gange KA. For KA er felles faktor. Og det skal være lik 24. Nå kan jeg sette inn den her for A. Så vi vet jo at A er lik 80 K i fjerde minus 1. Setter den inn for A, så får jeg da. Jeg får K, K i annen minus 1, gange 80 dele på K i fjerde. Dårlig K i fjerde. Dele på K i fjerde minus 1, og det skal bli 24. Her kan jeg dele på 4 i hvert fall, for å forenkle litt. Da kan jeg 24 delt på 4, det er 6. Jeg kan faktisk dele på 8 her i serien. Det er bedre. Så 24 delt på 8 er 3, og 80 delt på 8 er 10. Så da får jeg K. K i annen minus 1 gange 10, delt på K i fjerde minus 1. Så fortsetter det her oppe. Og legg merke til nå at vi har da, husk nå at K i fjerde minus 1, det er det samme som K i annen minus 1 gange K i annen pluss 1. Dette er konjugatsetninga. Så i nevneren der så kan vi da skrive K. K i annen minus 1 dele. Altså K i fjerde minus 1 kan vi da sette inn på den. Det er K i annen minus 1. K i annen pluss 1. Gange 10 skal være lik 3. Her kan vi nå stryke. Det er kjekt. Så da sitter vi igjen med 10 K. K i annen pluss 1 er lik 3. Det vi kan gjøre nå er å gange k i annen pluss 1 for å få bort nevneren, så får vi 10k er lik 3
K i annen pluss 1. Sett den over, hva får vi da? Jo, da får vi 0, er lik 3K i annen minus 10K pluss 3. Og dette er en annen grads ligning, så her kan vi bruke ABC. Så kan vi bare skrive hva A er. A er lik 3, B er lik minus 10, og C er lik 3. Hva får vi da? Jo, da får vi, kan vi da regne ut hva K er. K er lik plus minus, minus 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 B, blir da minus minus 10, så blir 10 plus minus. Så får vi 10 annen, som er 100, minus 4 ganger A, som er 3, ganger C, som er 3. Dele på 2 ganger A, som er 3. Men 4 ganger 3 ganger 3, det er det samme som 4 ganger 9, det er 36. Så her får vi K, ja, eller 10 pluss minus 100 minus 36, det er 64. 2 ganger 3 er 6. Kvadratrot av 64 er som kjent 8, så her er det da 10 pluss minus 8 delt på 6. Så har vi K er lik 10 pluss 8 delt på 3, eller K er lik 10 minus 8 delt på 6. Hvorfor jeg sa 3? Det, jeg vet ikke hvorfor, men det er da 6 her. Så da får vi at K er lik 10 pluss 8 er 18 delt på 6, det er 3, ja. Eller K er lik 10 minus 8 er 2 sjettedeler, som er da 1 tredjedeler. Så vi har to mulige vekstfaktorer. Da får vi også to mulige startsverdier. Så satt inn. Så da kan vi bruke denne ligningen her, altså den der. Så får vi at A er lik 80 delt på 3 i fjerde minus 1 er lik 80 delt på 3 i fjerde er 81 minus 1, som er da 80 delt på 80, som er da 1. Eller, så dette er da dersom K er lik 3. Hvis K er lik 1 tredjedel, så får vi hva da? Da får vi A er lik 80 delt på 1 tredjedel oppi de fjerde, men det er 1 80 førstedel minus 1. Da får vi 80, og så minus 1, det blir da 81, det blir da minus 1. Legg merke til her at 1 er det samme som 81 delt på 81 da, så da blir det 1 minus 81, så blir minus 80 81 del. Og da kan vi, da får vi at dette her er da 80 delt på 1 ganger 81 delt på 80, stryke, stryke, med minustegn foran, så vi får da altså minus 81. Så hvis vi går videre her nå, oppsann, gammel moro. Oi. Sånn. Så har vi altså to mulige. Verdier. Eller løsninger kalles det her. Løsninger er bedre ord. A er lik 1, K er lik 3. Eller A var lik minus 81, og K var lik 1 tredjedel, ikke sant? Yes. Og da har vi funnet, det er to følger som oppfyller, det er to følger som oppfyller krav 1 og krav 2. To geometriske følger som oppfyller krav 1.
krav 1 og 2. Ikke sant? Så nå skal vi finne A3, men A3 er som kjent K i annen gange A, så det er da K i annen gange A. Sett inn for den. Så nå tar vi dette her, kaller dette her for case 1, og dette for case 2. Så for case 1 så har vi A3, eller K i annen gange A. A er 1 og K er 3, så det er 3 i annen gange 1, som er 9. A7 er K i 7. Ups. A7 er K i 6. Gange A, som er da lik 3 i 6. Gange A, ja, som er lik 3 i 6. Alternativ 2. Da har vi at A3 er lik fremdeles K i annen gange A, men nå skal vi da sette inn en annen K, nemlig K 1 tredjedel av. Så det er 1 tredjedel i annen gange minus 81. Så da får vi minus 81 dele på 9, da, for, og det blir da minus 9. Og så får vi A7 er da lik K i sjette gange A, eller lik 1 tredjedel i sjette gange minus 81, men husk at 81 er 3 i fjerde da, så dette her er 3 i fjerde, delt på 3 i sjette, 4 går mot der, så får vi 2, så da får vi minus 1 tredjedel i annen, som er da lik minus 1 nidel. Og da har vi regnet ut